kjempefint prosjekt. Og du kommer så tett på, og du får se menneskelige følelser. Og nå flakker blikket mitt, fordi at jeg ser på bildene rundt meg, og det... Jeg blir jo trukket mot dem, ikke sant? Å møte helt vanlige mennesker, og vi har det felles alle sammen at vi mennesker. Uansett hudfarge, uansett hvor vi kommer fra, gamle, unge, så stå på, dette veldig, veldig fint.